Se på den. Og nå, Hilde, kan du hilse på en gammel venn, Ivo Catrino. Men denne karen her tror jeg ikke du har møtt før. Nei. Han heter Kjell Aukrust. Er det sånn du ser ut? Ja, hvordan hadde du trodd du så ut her? Nei, jeg trodde bare at du var mye rarere. Nei, du, han er ikke så rar utenpå, men inni er han veldig rar, full av krusiduller og saker og ting. Og blant annet så er det jo han som er opphavsmannen til disse merkelige figurene. Her dere ser frem til et stort år, Kjell. Ja, det blir spennende. Vi har jo holdt på med dette her en del år, I og jeg. Ja. Og det meningen at denne filmen, ja, det filmen vi skal snakke om, Flåklypa Grand Prix, ja, at den skulle da bli ferdig i slutten av dette året her. Ja, og der alle disse med i denne filmen. Ja. Alle der med, og det med nok en del typer til. Ja, hvem dette da? Ja, vi kan begynne foran der. Han der med hatten på snei, det en som heter Ludvig. Lille Ludvig, ja. Han født i en stubbe. Jaha. Han krimsjuk. Og så har han angst for bensinmotorer. Jaha. Så det han, sjåføren der, det Emanuel Desperados. Ja. Og hun som sånn litt strengt oppfjasa, det enkefru Stengelfen Glad. Og bak der sitter den dynamiske leder ved Slide Dampbysteri, Meierbysteri Olvar O. Kleppvold i Skalk. Så har vi Solan Gunnarsen. Han også med. Han sitter helt foran deg. Ja, som ja. Solan sier, kommer de fra Tønset, så trivs han overalt. Så har vi da den kulturpersonligheten, forfatteren Halstein Bronskymlet fra Volda. Jaha. Og han med fela, det Myrulbråten fra Krokryggen Gamlehjem. Det klart. Og han med antenna der, som stikker opp, det hobbyjuristen fra samme sted. Ja. Og han lakengubben helt bakerst, det Sheikh Ben Reddick Fy Fasan fra Kuwait. Du, Kjell, han sjeiken vel en veldig aktuell person? Ja, i aller høyeste grad. Han, Reodor Felgen har jo bestandig hatt sin livsdrøm der å bygge denne Il Tempo Gigante. Norges svar på den italienske Ferrari. Jaha. Men dette her koster penger. Og det har han gubben der? Sjeiken har eget hull han nede i ørkenen. Ja, så det. Egen pumpe. Ja. Så han har da, han representerer filmet Aladdin-oljen. Vi ser han merke her foran på... Ja, vi ser det på bilen, ja. Aladdins lampe. Han finansierer Felgens bil Il Tempo Gigante under forutsetning at Felgen kjører på hans olje. Ja, vel. Og helst burde Felgen vinne. Men det får greie seg med det. Ja, akkurat. Ja, disse figurene her, Ivo, som nå sitter temmelig stille, de gir du liv. Ja, så godt vi kan. Ja. Det en ting som jeg lurer veldig på, for det må da ta en voldsom tid å lave en sånn dukkefilm. Ja, vi har hatt en halvannet års eksperimentering først. Det en rekke nye metoder vi bruker i denne filmen. Og så begynte vi på denne helaftensfilmen for vel et år siden. Og regner med at vi har faktisk vel et år til, så til sammen blir det vel omtrent en 3 års produksjonstid. Ja, så for å få den ferdig. Ja, mye pirkearbeid, ja. Det veldig, altså det vil si at, for jeg har jo, kjenner jo litt lettere siden det begynte å vankle, så Ivo, det et vanvittig arbeid som ligger bak det, hvis ikke folk skjønner det. La oss si at hvis vi nå her i kveld skal sitte og se på den filmen som kommer, hvis vi da bøyer oss ned ved gulvet og så tar en sentersflaske eller en flaske med eplesider og skvalper opp i glaset, den tiden vi skvalper opp dette der, da mister vi 3 ukers sammenhengende arbeid ute hos Ivo Caprino. Tenk på det. Ja, det ganske nivst, vet du. Ja. Men du, Ivo, den bilen her, den bygget etter en spesiell modell, eller det bare fri fantasi? Ja, det der en ekte modell Rolls-Royce 1905, bestilt av Ben Reddick Fy Fasan, av Bjarne Sandemose, som arbeider ute hos oss, som har lavet den til minste detalj. Mener du at den virker også med bremser og alt, det hele? Ja, absolutt, alt virker. Motoren den der også? Motor også, ja. Får jeg lov å åpne? Ja, det en ekte Rolls-Royce. Må jeg ta bort den, ja? Ja. Også denne Aladdin-lampa da? Ja, sånn. Også... Oi, så det gikk hatten av den lille Ludvig. Ja, det må vi sette på igjen.
Det er så mange som mister hatten i natt. Skal vi se. Sånn. Der skulle den finne. Oi, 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 se der. Nydelig, helt førsteklasses motor. Og hvis du ser en detalj, for eksempel, hvordan de lavet disse gamle bilene, fjæringen bak, for eksempel. Ja. Det er ganske fabelaktig. Her er det altså uavhengig fjæring. Jeg ser på den. Ikke sant? Ja. Den har fjær der og der, og så en fjærsak her. Ja, det er det er en nydelig sak de lavet den gangen. Mm. Kvalitetsvare. Mm. Ja. Men nå har jo vi valgt ut en liten bit av den filmen som vi skal få se nå. Men hvilke av disse figurene er det vi møter der? Ja, av disse figurene er det i grunn bare han lille Ludvig som mot sin vilje har blitt plantet opp i et motorres sammen med Reodor Felgen da, i sin tempo gigante, er det det heter. Og der får vi et oppgjør mellom Reodor Felgen og disponent Rudolf Blodstrupmoen fra Kristiania Mark og Soppkontroll, som konkurrerer også med verdenseliten i Formel 7. Og Formel 7, det er, ja, dette er, det er jo virkelig biler, som er tomannsbetjente, og de er, har en toppfart på 340 km i timen. Og vi har gjort et forsøk da på å rekonstruere dette, og vi har da tatt ut av sin samling for øvrig i filmen, gjort en del klipp som viser litt for det første av selve starten av denne bilen, ja. Og så noen glimt fra selve reset. Fint. Ja, altså jeg har inntrykk av at lydsiden teller veldig inn her. Ja, du, der vil jeg si at det har mye å si, og det vil jeg foreslå at de som sitter foran TV-kameraen sin, at de skruer opp volumet så høyt som mulig uten hensyntagen til naboen akkurat denne kvelden her. Ja. For Felgen har nemlig ikke konstruert noen strikkmotor. Dette er virkelig noe som river. Ja, men dette er den oppfordringen fra deg, ikke fra meg. Ja, ja. Ja, og dermed så skulle det være duket, mine damer og herrer, for en mini-ur-verdenspremiere på Aukrust Caprinos Flåklypa Grand Prix!
Ja, skal vi glede oss til resten, søstre? Det tror jeg.